Da, Trine Rønning, gratulerer med 4-0-seier. Jo, tusen hjertelig. Det er vel en god kamp av Stabæk? En bra bortekamp. Første gangen er veldig ok, og så starter andre gangen veldig under pari, der vi lar Ørn få komme i matchen. Men 4-0, det klinger bra det på bortebane i dag. Er det litt flatterende resultat? Ja, sånn sett under ett så er nok kampen det. Men det er god kontroll i første gangen. Jeg har ikke gjort noe, Mørn har fått seg et mål heller, og rett etter pause der. Men vi er gode defensivt, og vi vet at vi har gode folk på topp, så får vi sjansen, så setter de dem. For å ta det fra starten av, så får dere en veldig god start. Skåringen allerede etter 5-6 minutter. Hvor godt er det? Det er veldig godt. Det er sånn bare ligger og stanger og stanger og stanger, for da har vi gjort de andre kampene. Og igjen så er det en dødball som er forløsende for oss. Vi har skåret en del på dødball i år, så det var godt å se at det fungerte i dag også. Du får vel kanskje assist på den. Kan du fortelle om situasjonen på 1-0? Ja, det er jo en sånn kort corner på første stolpe som jeg får kastet meg frem på. Jeg vet ikke om jeg treffet meg i ryggen eller skuldra eller hodet, eller, men den traff meg i hvert fall og fikk noen stussene bak i feltet, og der traff jeg Bjørnesøy igjen, tror jeg. Så, men deilig. Dere styrer mye av første omgangene og leder fortjent til pause, men så skifter kampen helt karakter i starten av andre omgangen. Hva som skjer der? Vi bestemmer oss for at vi skal gå ut og være litt mer kompakt. Vi fikk en del sjanser en mot en på kantene, og fikk mye innlegg og sånn i slutten av første gangen. Så vi skulle være litt mer kompakt, men vi mistet aggressiviteten helt i presset vårt. Og da er det lett å være Ørn-spiller, og Ørn må komme ut med en helt annen energi og mye mer trøkk og tro på det de holder på med dem. Så summa summarum så skulle Ørn ha fortjent en scoring i den perioden her. Da i så fall så har det blitt uavgjort på det tidspunktet, men dere holder null, og så siste kvarteret så er dere veldig effektive og skorer 3-3. Ja, og det er jeg veldig glad for at vi får putta 3 mål på slutten der også. Så, men det åpner seg litt mer da, på slutten av kampene, og Ørn må fremover for å satse på å få et mål, og da har vi gode målgjørere på topp der. Alt er det vel en fortjent seier? Ja, sånn sett under ett så er det kanskje det. Det er litt vanskelig å si noe rett etter kampen, men sånn følelsemessig så er det vanskelig å føle på fotball, men det er jo det det handler om. Men ja, jeg synes vi får vinn fortjent i dag. Du, for din del, du spiller en god første omgang, men så blir du bytt ut i andre. Ja, jeg begynner å bli en gammel dame, slitt litt med kroppen min. Men det var holdt akkurat så lenge jeg skulle holde. Og det var planlagt bytte. Du er Tønde, tidligere Trondheims-Ørn-spiller. Kampen i dag var Ørns 100-årsjubileumskamp. Den klarer du å ødelegge. Ja, jeg er veldig glad for at Ørn har fått en bane og en tilhørighet her på Lade nå. Det har vært litt frem og tilbake, men for å sotte seg her nå, det er veldig bra. Det er litt kjedelig for dem at de får ta med seg seieren i dag og gå i 17. mai-tog i morgen og feire. Men jeg tenker at de må feire 100-årsjubileumet allikevel. De skal få kose seg dem også. Og du, var det 5 sesonger du har i Ørn frem til 2002, når du går til Kolbotn. Hva er dine beste minner fra Ørn-tida, hvis du kan tenke tilbake til den tida? Nei, uten tvil for min del så er det jo cupfinalen i 98. Få lov til en 16-åring og starte en cupfinale og spille på Ullevål og skåre mål. Og det er den sånn største opplevelsen sånn sett, men det er det at jeg har brukt mine første voksne år her og lært meg hva fotball handler om, og ikke minst den vinnerkulturen som ligger i veggene her, og det er noe som har tatt meg hele veien. En gal trønder ute i verden, det har gått bra med meg også. Så det er grunnlaget du gjorde i Ørn som gjorde at du er den spilleren du har blitt i dag og de siste årene? Ja, så absolutt. Det er jo den vinnermentaliteten som kommer herfra. Jeg har spilt med verdens beste fotballspillere siden jeg var 14 år gammel. Så den kulturen har jeg fra Ørn og Trondheim. Det er kanskje å ta det på sparket sånn her og nå, men hvis du skal si noen enkeltspillere i Ørn-historien som har
preget laget og klubben? Er det noen spesielle du vil trekke fram? Du ser jo dem som her i dag, da. Det jo innskjæret som Monica Jenli og Berit Våge som går rundt her. Jeg ser at det mange som med rundt, og det Ann-Kristin Årenes, Tone Haugen, det Plemti, Ragnhild Gudbjørnsen, Unni Lehm. Det er rett og slett med denne epoken og storhetstida på 90-tallet der i Gøyel Kringen, og det er mye gode, herlige navn der som jeg har fått æren av å spille fotball sammen. På den epoken fra 93 og 11 sesonger så tok Ørn 15 mesterskap, ja. Og den var du delvis med på. Hvor morsomt var den epoken? Det var veldig artig. Jeg tror jeg har 6 mesterskap med Ørn og cup og serie, så hvis ikke jeg tar helt feil. Så det er kjempeartig. Det har bygd meg som en fotballspiller, så jeg er veldig glad for at jeg fikk start her. For å si litt om Stabæk i år, er dere styrka i forhold til tidligere år? Vi er styrka. Vi har i hvert fall spillet på våre styrker. Så, men om vi har styrka laget eller ikke, det er litt vanskelig å si. Men vi spiller en fotball på en måte der vi spiller på alle spillerne sine styrker. Mm. Serieåpninga, dere har ett tapp for Alesnes, og resten har det gått bra. Hva vil du si når du skal karakterisere seriestarten for Stabæk? Nei, den er jo liksom som vant til. Alle kamper er veldig, veldig tøff. Det ser du i dag, og det kriges til siste minutt. Selv om det er 4-0, det er litt sånn fatene resultat i kampen her. Og sånn har det vært alle andre kamper. Kolbotn slår vi for at vi skårer 2 dødballmål. Og det er det som har vært litt gjennomgående for toppserien, og det er viktig å få de kampene til å bikke i sin favør. Det er sånn Ørn har jo ikke tapt en seriematch, stemmer, for de møter oss i dag. Den tatt vel sist mot Arne Bjørnar i helgen? Ja, det stemmer det. Ja, det var 2 dager siden bare. Det går jo så fort. Ja, det stemmer det. Men ja, så ja, det er litt sånn forventet. Men har dere noen målsetting for sesongen 2017 i Stabæk? Ja, vi skal ta en kamp av gangen, så ser vi hvordan det går. Rett og slett er det ikke noe... Ikke noen medaljeambisjoner og sånne ting, men det sier seg selv da, hvis vi har lyst til å vinne hver eneste fotballkamp, hvor vi vil havne den til slutt da. Det er vel kanskje flere lag og målsetting om å vinne alle kampene. Det er mange som sier at Avaldsnes og LSK Kvinner er svekket i år i forhold til i fjor. Du som har vært med i noen år, er du enig i den påstanden? Ja, klart jeg med det. LSK miste 7-8 spillere fra startelveren sin, så... Og det er verdensklassespillere, og det skal erstattes, og det skal brukes tid på å spille inn et lag der også. Og sammen med Avaldsnes også. Men det er 2 fryktelig gode lag fremdeles, og de kommer til å ligge i toppen i år. Og det gjør kanskje Stabæk også. Dere har vel kanskje bedre mulighet i år enn i fjor på å hevde dere om gullmedaljen? Ja, det er i hvert fall startet veldig godt da. Så får vi se hvordan det utarter seg utover sesongen. 2 minutter for slutt. Når dere skårer til 3-0, så gratulerer jeg keeperen deres med seieren. Men det vil dere ikke være med på. Det er lenge enn kampen, så er den mentaliteten som gjenspiller i Stabæk? Ja, klart det er det. Vi har lært oss det at en fotballkamp var i 90 minutter. Det fikk vi 90 pluss. Det fikk vi erfart mot Avaldsnes borte sist. Når vi skårer på overtid, så får vi en i revva 1 minutt etterpå. Kampen er ikke ferdig før dommen blæs. Tusen takk for intervjuet, og lykke til videre. Takk, likens.